Velkommen til en ny video. Denne delen av videoen er i samarbeid med Mad Lady. Som dere sikkert vet, så har jeg hatt samarbeid med de en god stund nå. Med rabattkoden Jenny20, så får dere 20% rabatt på alle ordinære varer. På hele nettsiden til Mad Lady. Koden den er gyldig frem til 15. august. Og Mad Lady, de sender også tollfritt til Norge. Så nå har jeg lyst til å vise noen klær som jeg har klikket hjem. Og det er så mye fint, som alltid. Først ut så har vi dette antrekket her, og i forrige haul så valgte jeg meg en beige sykkelshorts. Så jeg måtte jo bare ha en svart også. Jeg bruker faktisk disse overraskende mye. Det er så digg og så bare slenge på seg når det er litt varmere ute, og så stopper han rett over kneet. Så kan man ha sneakers til, flip-flops, hettegenser, t-skjorter. Det passer egentlig til alt, og da var det greit å ha en svart også. Og hvis dere ikke har en sånn genser fra Mad Lady, så må dere bare skaffe dere det. Det er altså bare det mykeste stoffet. Jeg kan vise litt nærmere. Jeg vet ikke om dere ser det, men det er så mykt og deilig inni. Denne har jeg faktisk sett på Instagram at det er en del andre som også har, men jeg måtte bare ha den jeg også, fordi det er helt nydelig farge. Så er det skrift på ryggen i tillegg. Sommeren er ikke helt over enda, og se på dette dødsfine gule settet. Helt nydelig gul farge. Ikke for gult, men litt sånn rolig gult. Hvis dere ser litt nærmere her. Matchende sett. Så fint. Veldig deilig stoff på denne toppen også, og med sånne stropper. Jeg tror de hadde dette i en til farge også, og jeg tror jeg må ha det også. Det satt mye finere på enn det jeg trodde når jeg bare så det når jeg fikk det i posten. Men det var faktisk veldig, veldig fint. Jeg krysser fingrene for en liten sydentur litt senere, og da skal jeg uansett ha med meg dette settet her. Man kan jo også bruke det separat. Jeg kan for eksempel ha toppen til en dongeri-shorts og shortsen for seg selv. Og ja, veldig fint også å mikse og matche litt også når det var så fin farge i utgangspunktet. Og så har vi denne jeansen. Sitter som et skudd. Jeg synes det er så vanskelig å finne hvite bukser spesielt, som passer veldig bra. Denne var dritfin. Stram her, og så går den litt ned ute. Jeg kan ta inn noen klipp på slutten, slik at dere får se passformen på hele buksen. Jeg kommer også til å skrive størrelser og linker til alle plaggene nede i beskrivelsen. Jeg elsker også å gå med hvite klær om sommeren. Det må være noe av det fineste jeg vet. Og det var veldig fint med denne toppen til også, faktisk. Jeg har prøvd så mange hvite bukser i år, og har ikke funnet noen som har liksom suttet helt perfekt, men det gjorde faktisk denne. Så nå er jeg fornøyd. Man bør egentlig ha en hvit jeans i klesskapet sitt, uansett. Siste antrekk. Dere tror sikkert at jeg er helt gal, som faktisk har klikket hjem denne buksen i enda en farge. Dette er mitt fjerde par, men jeg liker de bare så sinnssykt godt, og jeg bruker de hele tiden. Så hvis jeg skulle velge noe som jeg vet at jeg kommer til å bruke, så er det en sånn bukse. Og det er altså da en dressbukse, hvis dere ikke har sett den før. Sitter altså bare så bra, så mange fine farger, akkurat perfekt lengde. Den er litt lang i beina til meg, men jeg går veldig ofte med litt høye sneakers eller høye hæler, og de kan jeg bruke til fint, hverdags, hele året. Så en sånn må dere faktisk ha, hvis dere ikke har det fra før. Og så har vi denne toppen. Mad Lady, de har så mye fint sånn basisvare. Singletter, t-skjorter. Denne synes jeg var dødsfin, med litt sånn detaljer. Veldig greit at den var litt kortere også, at du kan dra inn disse snorene, så kan du jo også velge å ha den litt lenger. Men jeg valgte også å ta det litt sammen, og så knyte. Det er jo veldig populært også, med brunt for tiden. Jeg har jo klikket hjem noen brune singletter og sånn tidligere. Så nå var det på tide med en t-skjorte også. Veldig fin. Mad Lady, de har også veldig mange fine smykker, øredobber, ringer og så videre. Så nå valgte jeg meg et e-smykke. Det var bare så fint. De var utsolgt for J, så da ble det en E. Jeg har også dette smykket fra Mad Lady. Det liker jeg også veldig, veldig godt. Veldig fine sånne hverdagssmykker, men med det lille ekstra på en måte. Det var det jeg ville vise dere i dag. Håper dere likte noen av klærne. Det er jo i hvert fall jeg. Mad Lady, de har så mye fint nå, så det er absolutt verdt det å gå inn på nettsiden deres og se. Ikke glem å bruke rabattkoden min Jenny20 hvis dere vil ha 20% rabatt. Den er gyldig til 15. august, og Mad Lady sender også tollfritt til Norge.
så kom Emil hjem i går kveld. Vi hadde egentlig bare en ganske chill kveld. Vi slappet av, så på Love Island og bestilte sumo, som vanlig, våres yndlingsmat. Føler jeg har på med denne genseren i hver eneste vlogg i det siste. Men jeg liker den, den er liksom litt tynnere enn de andre joggeklærne som jeg har. De andre joggeklærne, de er liksom så sykt varm og tjukk. De er alt for varm, og så går med nå om sommeren. Men i dag så var det faktisk ikke så varmt. Jeg tror det var sånn 15 grader eller noe. I dag skal meg og Emil på telttur. Det bestemte jeg meg ganske spontant i går, for at det hadde jeg lyst til å gjøre, så det ble det sånn. Jeg hadde jo i utgangspunktet lyst til også å telte på enten vidden eller oppe på et fjell. Men siden det ble så spontant, så har vi liksom ikke utstyret til å gjøre det. Da bør man liksom ha ordentlig liggeunderlag. Hvis vi vil lage mat, så bør vi ha sånn der utekjøkken, eller hva det heter, og da må man egentlig forberede seg litt, fordi at da må man på en måte gå ganske langt på fjellet, i hvert fall på vidden. Det tar jo faktisk sånn 5 timer, og så går selve vidden. Men da tenker jeg at vi tar Ulriksbanen opp. Det er vel kanskje litt av grunnen til at vi ikke går på vidden og teltet der, fordi at Ulriksbanen, den er stengt frem til midten av august. Så da tenker jeg at vi prøver også å finne et sted liksom i en skog, eller ved et vann, eller sånne ting, i stedet for oppe på fjellet. Men jeg synes det er så vanskelig med de der teltreglene, så det kan jo hende at vi kommer til å telte på et sånt ulovlig sted nå. Jeg har ikke helt skjønt reglene. Jeg skal prøve å sette meg litt inn i det. Men klokken er allerede sånn 16:30. Emil har fått lov til å game frem til klokken 17:00, og så må vi begynne å pakke og sånn. I dag så har jeg egentlig bare vært hos kiropraktoren. Jeg har prøvd å rydde litt mer i leiligheten, selv om det er litt sånn rotet der. Og så... Kom nå! Hvorfor er du redd for å komme? Jeg trodde du snakket med Karen. Bestelt du! Så jeg sa at du hadde lov til å game til klokken 17:00? Det var snilt. Eller har du avsluttet? Ja, jeg har avsluttet. Ah, ja, ok. Ja, så nå skal vi i hvert fall pakke, og så får vi se hvor vi skal telte. Vi vet jo ikke helt sånne reglene og sånn. Så vi må bare ta det litt som det rules. Kommer. We don't follow rules. We do what we want. We make the rules. We make the rules. The rules follow us. Ja. Så nå har vi egentlig pakket klart. Der har jeg toalettsaker og litt sånn ekstra klær og sånn. Der er en dyne, der er 2 puter og der er teltet. Så skal vi innom XXL og så kjøpe en sovepose til Emil. Og så et liggeunderlag. Så det blir litt å bære på, men jeg tror det skal gå fint. Vi skal jo også ha en pose med mat. Nå får jeg Emil til å ta opp teltet. Så vi ser hvor stort det er. Eller er det litt stress? Ok, det var for skikkelig stort! Emil, det var jo gigantisk! Jeg har ikke lyst til å knuse noe. Litt dum idé, og så tar det opp i stuen. Nei. Siden vi får det ikke sammen igjen. Jeg skal faktisk ta skylden for at vi åpnet teltet her i stuen, men jeg tenkte det var smart. Sånn at vi så hvor stor luftmadrasse vi skulle kjøpe. Men nå angrer jeg fordi at vi får det faktisk ikke sammen, sånn som det var. Tenk at Emil vil sove i sovepose. Og nå er de også tom for den som jeg hadde tenkt. Og den billigste soveposen kostet sånn 800. Ok, nå har vi en confession to make. Nå står vi i McDonald's drive-in-greien. Og vi venter med telttur til onsdag. Fordi at vi gikk på XXL, de hadde ingenting av det vi skulle ha, så vi brukte sykt lang tid på lagunen. I tillegg, så, som dere så i sted, så tok vi opp teltet i stuen, noe vi aldri skulle gjort. Vi brukte sånn en time på å få teltet opp igjen, og så måtte vi til slutt søke på YouTube. Jeg måtte søke på YouTube for å se hvordan man gjorde det, fordi at det sto feil i bruksanvisningen. Ja, det var faktisk noen som sendte meg en DM på Instagram også, at vi burde se på YouTube. Ja, for bruksanvisningen er jo skrevet... Faktisk, ja. Helt jævlig dårlig. Klokken liksom begynner å nærme seg 9, og... Oi, jeg må ha kortet ditt. Nei, takk. Ja, takk. Og så nå begynner klokken... Åja, kanskje vi får den en gang. Jenny har vært litt dårlig humør i dag. Nå er hun på vei. Ok. Hun har vært i ganske dårlig humør, fordi Jenny drives av... Hvor sulten hun er? Pass deg. Du gjør jo det! Ja. Jeg har spist et rundstykke i dag. Hvem sin feil er det? Hæ? Din? Ja, det er faktisk. Det sier jeg alltid. Det blir altså
ingen telttur på oss i dag, fordi at klokken begynner å nærme seg 9. Det blir mørkt, og vi skal gå i sånn 20 minutter, og jeg så på yr at solnedgangen klokken 10. Og jeg orker ikke rushe, og vi må ta opp teltet, og så blir det mørkt med en gang. For vi må nå solnedgangen. Vi må nå solnedgangen. Det ikke vits å sette opp et telt klokken 10, og så vi bare i mørket i teltet, sånn selv. Så vil jeg at det skal være koselig. Du skulle visst hvordan det var i militæret. Ja. Da måtte vi sette opp teltet under bekmørk himmel. Fullmåne. Men det er en grunn til at jeg ikke var i militæret. Du hadde hatt godt å være i militæret. Nei. Jo. Jeg skrev på søknaden, jeg hadde ikke tatt en gang. Gjorde du? Ja. For å unngå? Faen så smart. Ja, jeg vet det. Faen så smart. Jeg kom ikke på sesjon 2. Jeg skrev ikke at jeg hadde lyst til å gå i militær og ligge på sesjon 2. Men jeg også har dritdårlig syn. Minus 5. Ja, du hadde ikke kommet med uansett. Nei, jeg tror ikke det. Du hadde faktisk ikke det. Nei. Men nå har vi i hvert fall kjøpt på XXL. Teppedyne. Coop-ups. Ja, Coop-ups. Teppedyne. Nei, hva heter det? Soveteppe. Nei. Soveteppe. Teppepose. Og en madrass. Så nå er vi helt klar til onsdag. Ja, tusen takk. Og vi som liksom skulle være sunn. Vi kjøpte Dijon Burger. Den har jeg aldri smakt før. Var det godt det med? Home style Dijon mayo. Fy faen, det er den beste burgeren de har på Mac'en. Denne er bedre enn Big Mac og triple cheeseburger. Du synes du bra med Big Mac'en. Kjøpte de også. Opp nugget! Spicy nuggets. Husk 9 hver, så nå må du telle dem. Se på en saikon her. Gjør det du skulle gjøre. Jeg skal kjøre noe. Jo, sier det! Jeg skal kjøre noe. Det er ostet det. Æsj. Og du klager på meg og holiday dip. Det er faen spesa. Nei. Æsj. Det er ost. Det er ostet dip. Så. God morgen. Nå er det dagen etterpå. Det ble jo ingen telting i går. Men vi gikk fortsatt til det stedet vi hadde tenkt til å telte. Fordi at vi hadde sett en TikTok, og det så sykt fint ut. Men det var ikke helt sånn vi hadde sett for oss, og det var egentlig greit at vi bare gikk tur der i stedet for å telte der. Jeg kan ta inn noen klipp her nå. På TikTok'en så det ut som at det var ganske mye mer vann. Vi gikk jo der om kvelden, så det var ganske mørkt. Og vi vil liksom ha sånn solnedgang og sånn når vi skal telte. Og så får vi finne et nytt sted. Det er egentlig det som er mest stress med å telte. Det er å finne et sted. Nå er jeg egentlig klar for å gå og sole meg litt. Egentlig litt unødvendig at jeg sminket meg. Og så skal jeg på middag med noen veninner. Så i dag så skal jeg egentlig bare henge med veninner hele dagen. Jeg får se hvor mye jeg kommer til å vlogge, siden dette er veninner jeg ikke har sett hele sommeren. Vi har liksom vært helt forskjellige steder i hele sommeren. Noen har vært i Oslo, noen har vært hjemme der de er fra, jeg har vært i Stavanger og Bergen og så videre. Sånn ser jeg ut i dag. Jeg slengte bare på meg en grønn kjole. Også disse grønne skoene som jeg elsker fra Naked. Pakket med meg liksom håndkle, Lypsyl hårbørste. Dette setter som dere sikkert har sett mange ganger før. Som er så digg og så bare slenger på seg når vi enten skal på butikken mens vi soler oss, eller når jeg skal hjem og sånne ting. Velkommen til en ny dag. Nå skal meg og Emil prøve på nytt, og så gå ut og så telte. Vi spiste nettopp taco, så vi holder på å ta med oss litt taco-rester på teltturen. Sånn. Vi hadde egentlig tenkt til å gå på meny og så kjøpe oss sånne salater som man kan lage selv. Men vi var så sulten, så vi hadde lyst til å lage middag. Før vi gikk, vi hadde tenkt til å kjøre ut
Langt ute på Sotra. Jeg er ganske kjent der. Så nå vet jeg hvor vi skal kjøre og hvor det ligger i hvert fall. Det er ikke så varmt ute, så jeg håper ikke vi kommer til å fryse på denne telturen. I hvert fall hvis vi er nærmt havet og sånn i tillegg. Da kan det være ganske mye vind. Men jeg har på meg en flis, og jeg har med meg ull, og ja. Så jeg tror det skal gå fint. Her er da altså min tur-outfit. En flis fra Amin, og turbukse fra Cubus. Og så tror jeg at jeg bare går med hukkaskoene, de beige eller noe i tillegg. Og så har jeg med meg ull og treningsklær og noe jeg skal sove i og litt forskjellig. Følte at håret mitt så helt crazy ut. Jeg har nettopp vippet det ganske mye sånn opp sånn. Men det er fordi at det faller så sykt fort ned. Så da er det bedre at jeg vipper det litt ekstra opp, og så faller det jo ned etter hvert. I hvert fall hvis det er sykt mye vind. Men jeg synes kanskje at dette her var litt too much. Føler jeg er med i sånne der... hva heter de der med de rare frisyrene? Grinchen. Grinchen-filmen. De følte jeg hadde sånn hår. Så er vi klar! Er det tungt? Det her er dyna. Ja, jeg tror ja. Nå har vi kjørt til Turøy, ganske langt ute på Sotra. Jeg har nesten ingen strøm på bilen igjen. Og nå er Emil oppe for å bare sjekke utsikten opp på en topp her. Og det ser veldig bra ut. Det står mellom to steder, enten... Nå må jeg se navnet. Har en veldig snill venninne som har skrevet to steder, siden hun bor litt borti her med kjæresten sin. Enten Storskora, eller Turøyverden. Så det blir en av de to. Nå får vi se hvordan utsikten er når Emil har gått opp der. Vi hadde egentlig funnet en spot der oppe, men jeg vil gå enda lenger. Jeg vil gå sånn bort dit. Nå har vi funnet området som vi skal telte på. Og her var det egentlig bare masse steiner, men vi har jo en luftmadrass. Nå er vi her som jeg ville, helt på tuppen. Men vi er ganske slitne nå. Det var mye lenger enn jeg trodde. Hvor langt har vi gått nå? Hvor langt? Ja, nei, hvor lenge? Ikke hvor tid vi har begynt å gå. Nei. Vi har i hvert fall gått en halvtime. Halvtime, ja. Det, vi har gått lenger enn det, jeg er ganske sikker på. Vi har gått i nesten en time. Nei! Jo. Ser? Ja. Håper ikke vi faller ned der i natt. Her går det rett ned. Skal vi sette opp teltet da? Ja. Uten pinner! Men det får bare være. Jeg tror ikke vi trenger pinner. Håper ikke vi blåser vekk. We've been talking for an hour. We just can't find the end. We won't understand each other. I wonder how it feels to fall asleep and love the one that's next to me. I don't know why I'm stuck around with you. Det pumpes, og det pumpes. Vi hadde egentlig tenkt å kjøpe sånn elektrisk, men så måtte man ha en stikkontakt. Må vi ta ut din. Vi glemte laken da, litt kjedelig. Nå har vi tatt en sånn madrass, dyne og pute, og det er så koselig! Hva med dyneposen min, eller teppeposen, eller hva faen det er? Teppeposen venter du med til i natt. Teppeposen? Ja. Så sånn ser det ut, der skal vi ligge, og så er dette utsikten. Vi var inne på butikken, og da kjøpte vi litt jalapeno, french fries, en solo, super og en cola. Og så har vi jo med oss taco. Og så har vi lastet ned en film. Avengers 1. Ja, faen stemmer. Vi skal se alle Avengers-filmene. Du er med på å se Avengers. Ja, men jeg har sett noen, men jeg har ikke sett alle, liksom. Og da er det like greit å bare begynne på nytt.
Jeg er ikke så glad i sånne her fantasifilmer. Det var sånn som du sa at jeg likte sånn Taken og sånn. Ja. For jeg lager sånn basic bitch som liker Taken. Jeg ville alle like den. Og vi har jo sett alle Harry Potter-filmene. Så det er egentlig mange sånne serier du har fått meg til å se. Skal vi se Avengers, så skal vi se Star Wars. Så skal vi se Indiana Jones, så skal vi se alle Batman-filmene. Hobbitene. Hobbiten og så Ringenes Herre. Ja. Hobbiten er før historien, før Ringenes Herre egentlig. Ja. Men Ringenes Herre ble lagt lenge før Hobbiten. Mm. Eller filmen i hvert fall, men historien er nok lagt før. Så jeg tror vi bør kanskje se Hobbiten først og så Ringenes Herre. Det er litt sånn som med Star Wars. De tre første Star Wars-filmene, 1, 2 og 3 igjen, de ble lagt lenge etter 4, 5 og 6 ble lagt. Star Wars 4, Star Wars 5 og Star Wars 6 ble lagt mange, mange år før Star Wars 1, 2 og 3. Hæ? Filmen, ja. Serre? Mm. De har bare tatt fra bøkene da? Ja. Ut fra det jeg hørte og alt jeg hørte når jeg var liten, var det fordi at de ikke hadde teknologien, god nok teknologi til å lage sånn som 1, 2 og 3. Si hvis dere har noen filmserier som vi kan se. Som ikke bare er en film, men som for eksempel er sånn tre filmer. Det er litt gøy, siden vi finner liksom ingen serie vi vil se. Alvin og gjengen. Nei. Men vi venter egentlig bare på at You skal begynne da. Nå skal jeg gjemme dette. Til vi ser film? Ja. Ja, stemmer. Da spiste den snart. Det var faktisk sykt digg, og så så vi dette teltet med denne. Det var skikkelig koselig. Det var skikkelig koselig, kan du få bryst. Dere kan skrive på skjermen hvor vi har gått, og så har vi gått helt ytterst her. Fordi... Nei, jeg er ikke noe. Fordi hva? Nei. Si det. Nei. Au, fordi du blir jo aldri fornøyd. Nei, jeg blir aldri fornøyd, fordi at jeg skal bli ut på tippen. Åre, har du håpet på en maks solnedgang, men det er litt skyer der, så jeg er litt bekymret. Yo, big, alle dere som er i militæret nå. Dere som ser på noen som er i militæret, spesielt dere som er oppe i Nord-Norge. Jeg har vært der selv. Dette her er mye bedre enn hvordan dere har det. Se for deg at alle dere militære hadde fått sånn telt som dette. Verdens letteste sak å ta med seg. Ja. Og så bare slår du opp, så blir det slått opp, og så bare ruller du ned, så det er nede. Og så hadde du hatt en luftmadrass som setter, så du bare hadde pumpet opp sånn som dette. Ja. Da er du pakket med dette, så har du hatt KTS på 0,9x. Og så er det mye bedre enn det der forbannet kneppedukene som dere lever på. Og jeg husker ikke hva det heter lenger. Det lille mini-fyrstikkbålet ditt. Jeg vet hva faen er dette. Whatever. The one that's next to me, I don't know why I'm stuck around with you. I've been told I should go find myself again. You're taking my soul. Da. Vi har ikke festet teltet ordentlig, så det blåser sånn. Jeg har hatt den verste natten i hele mitt liv! Jeg har sikkert sovet 10 minutter. Teltet tar alt om. Jeg har vondt i hele kroppen. Og jeg har freset meg igjen. Jeg trodde jeg skulle få frostskader i natt. Det er ikke så varmt ute, så jeg håper ikke vi kommer til å fryse på denne telturen. Så nå vet jeg hva jeg ikke skal gjøre på telttur neste gang. Hadde på alarm 7 i dag morges, fordi at jeg ville bare hjem med en gang vi våknet. Neste gang skal jeg ha sovepose og ikke dyna. Emil værer ganske mye der borte. Hvordan er det du ser ut? Er noen litt sletende etter teltturen, eller? Du ser like bleik ut i tillegg. Jeg er like bleik. Vi har nettopp kommet hjem fra teltturen. Jeg har ordnet meg litt. Har hatt verdens verste natt i telt. Jeg frøs som et helvete. Bette. Snakket nettopp med mamma i telefonen, hun sa at liksom kulden gikk rett igjennom luftmadrassen, og så rett opp på meg. Hvorfor når jeg ikke hadde sovepose? Hun hadde ikke sovepose. Jeg freis ikke i natt. Nei, jeg gjorde det. Ingenting. Jeg har sikkert sovet uten å kødde 40 minutter sammenhengende. Jeg sa til deg, kanskje to ganger. Jeg sa til deg at du ikke skulle bruke dyna. Neste gang vi skal på telttur, så vil vi jo gjøre det på vidden, og da skal vi låne utstyr av familien. Ja. Ok, du ser ut som en tegneseriefigur.
Hvilket, et eller annet på sånn Nickelodeon eller noe? Ikke min egen tegneseriefigur. Slutt å si Du sier det, ja. Du, skal du ha en fun fact? En agurk inneholder av hvor mye vann? 96. Ja. 98. Ja, 96, du sa feil. Nei! Var det 96? Ja, du sa feil. Hvordan visste jeg det? Du sa feil. Men skal jeg si hvordan jeg visste det? Jeg så jo i fun facten i går. Fordi du er nerd! Ha! Jeg tror ikke vi skal fortelle til henne hvis det er sånn som dette dagen etterpå. Hva er det sånn som dette? Sånn sykling? Sånn raring og sånn. Jeg har ikke sovet noen ting i hele natt. Men jeg har det! Det er ene som jeg har til meg. Jeg prøver å se. Erik sa du ikke skulle ha dyna. Men jeg ville ha dyna. Du skulle ha til militæret som jeg har vært. Nei, ok. Emil fortalte meg militærhistorie til langt på natt i går. Det holdt på å grikke for meg på slutten her. Det var så lei over å høre om dine erfaringer. Kan du slutte å være så himla utaknemmelig? Nei, men du snakker så lenge om når du telte til militæret. Jeg ville bare sove. Men nå må vi lage noe frokost. Au. Nå lager vi frokost. Ja. Jeg tror jeg avslutter vloggen her i morgenkoppen min og denne nice hårfrisyren. Vil også bare minne dere på rabattkoden min hos Madlady som gir 20% rabatt. Alle linker ligger nede i beskrivelsesboksen. Der ligger også hvilke størrelser jeg bruker. Så er det bare til å sjekke det ut. Jeg blir veldig glad hvis dere trykker tommel opp og abonnerer på kanalen min. Og så snakkes vi om ikke så lenge. Ha det!